Det er bra. Det er bra det. Da er vi i gang, folkens. Da er vi i gang. Og det er Topflor som starter på T-sida. Kaigo, den eneste som ikke har fått opp den fantastiske Topflor-logoen. Ja. Kan vel være... Kanskje det er meningen. Da får vi se da. Darky mitt. Flokkreffi. Nydelig der. Får to nades rett i kjeften, så han har 11 hopp igjen. Men de er fire stykker på A da, eller var. Ja, det er det. Dibos får Åse. Rika på vei opp lang. Bomba med Hoffelpuff på vei ned mot Jorseth i banan. Kaigo Gorner. Og Jorseth er glad. Dibos på vei inn short. Rika holder toppmid, og Hoffel også på vei inn short nummer pack. Det er kun Henso på site. Mullvarpen Darker mot lang. Rika får første da, og andre. Det er stort av Rika. Og Henso blir det der, blir egentlig alt for lett overrasket av Dibos der. Og Eid. Jorseth går også ned til Rekka. Nydelig start på det. Tre pregs der ned til Rekka. Ja da, stort. Kjempespill, og det er jo klart at han har jo motivert laget. Han har jo jobbet nå gjennom de siste dagene. Mental coach som han har vært for laget. Fått de opp dette her. Det er en finale i andre enden av tunnelen her. Men se, nå holder det liksom. Nå er det bra. Så dårlig samvittighet kan du ikke ha hatt. Det går ikke an, faktisk. Ok. Nei, ei, ei. Mullvarpen og Jorseth på B. Og det er tre banan, to på vei opp mid. Møter jo bare Usper. Kaigo får Åse. Mullvarpen inne på B her, og... Det blir en B-splitt, og her skjer det ting. Hoffel er jo Mr. Stemning himself. Det er ikke enemy, bare for å ha sagt det. Noen skriver i lagkanalen deres at de er på samme lag. Hva kan jeg gå til? Ei. Ja, der ble det rett en pause, ja. Ja, men det er setesiden som tar en pause da. Ja, det var setesiden faktisk som tar den. Ja, de tenker vel på det, at det andre laget, de trenger litt tid. Så vi kan godt bruke en pause for å la Kaigo koke over og lage dårlig stemning på det andre laget. Neida, jeg tror det der går bra, ja. Så rutinert spiller som... Oi, nå skal vi se. Er det problems i... Ja, det er det. Jeg håper ikke det er noe... Jo da, det er det. Og der er det fire stykker. Samme som skjedde siste gang, så får de jo tekniske problemer tidlig. Da burde jo gutta bare spille forsiktig og rolig og drøye ut tida, sånn at de er fire mot fem. Og det er sånn... Helt til han godeste sky som kommer tilbake på serveren. Og det er jo noe dritt når at en spiller en sånn type cup som det her, hvor at det blir spilt på andre servere enn det vi har tilgang til. Det er at det er sånne ting som det her kan skje. Det er lett å si det at det er likt for alle på en måte, men ja. Hvis det påvirker gamet i en for stor grad, så må vi finne på noe. Ja, jeg ser at du ikke har satt på autodirektoren ordentlig, tror jeg. Jo, jeg skal stå på den. Hvem han hopper mellom. Den er i pit hos Åse akkurat nå. Ok. Ja, du har riktig view, men det står Hufflepuff der nå. Ja, den kommer rett og slett. Den andre kommer riktig rett og slett. Ja. Men det ser jo ut som de er greie mot hverandre og gir hverandre litt ramme tid da. I hvert fall. Det er ikke noe pushing og noe sånn fra CT. Nei, men det ser ut som Schism har fått noen ordentlige problemer her. Spørste. Kanskje... Er det noen... Ja, nå har vi ikke noen da. Så kunne sjekke... Hjelp de kanskje litt. Da får vi i hvert fall push mot A. De hopper på for Åse. Jorseth tar Kaigo. Og fint der er Jorseth. Her er det fight på scenen på site. Hufflepuff jobber og jobber. De brukte så god tid de kunne. De brukte tida for å få Schism inn på server igjen. Får ikke det til. Men de har jo noen timeouts til. Får vi se hva som skjer her da. Ja.
Det kan jo hende. Det hadde jo vært greit å vite, kanskje. Skulle du ha hoppet en liten runde ned til de og hørt hva som var problemet, Seb? Ja, jeg tar og gjør det. Det er jo veldig trist hvis at det, de skal slite med tekniske problemer på en så viktig kamp, så jeg håper det at det her er bare noe småproblemer. Men vi får se. Det kan... Der var Reka inne på serveren igjen. Da regner jeg med at det var bare... Sånn, at, ja. Ja. Med noe tech issues. Ja, jeg så liksom, meg inn igjen nå. Men han får joina Discorden. Han får ikke joina Discorden? Nei. Men det ordner seg nok etter hvert, da. Ja, jeg ser det stå ære utover hele mappet her, så enda, så... Ja, det gjør det. Ja, vi får bare satse på at det her det retter seg. Jeg hoppet ned i kanalen der, og da er jo jeg 2 minutter før, så jeg hørte jo kommunikasjonen. Det var trivelig god kommunikasjon i Topfloor-kanalen. Ja, det er bra. Det ble sagt, all damage er god damage, så får vi se hva det betyr da, om cirka, ja, i slutten av den runden her. Ja! All damage er god damage, ja. Da får vi se da. En skal spille B med, skal vi se, med Mullvarpen. Det er et veldig sterkt oppsett for B, tror jeg. Ja, Jorseth var jo B i stad med Mullvarpen, men Henso har rotert over. Jorseth roterer nå over Speedway. Skjønner at det kanskje skjer noe. Vi ser at gjengen er på vei inn B nå. Reka holder nederst i banan, og resten av terrorgjengen er helt i toppbanan. Jorseth har jo lukket på dette her, og... Ja, Mullvarpen med en dobbelt. Jorseth med en. Oi, Reka får ned Jorseth da. Ja, det er all damage er god damage. Det var det der, tror jeg. 4-2 plutselig. Ja, altså... Men de gir seg ikke. De har lyst til å innbe uansett. Åste snikans til bånd i banan. Ja. Hadde jo nesten kanskje vært faktisk å kikke på Åse som kommer bak her. Vi gjør det. Vi spekker Åse. Ja, Reka. Sist igjen. 8 sekunder. Du må jo bare dø, Reka, før tida går ut. Oi! Oi, nei. I alle dager, Reka. Men det er jo utrolig dritt, han får jo ikke penger. Og så dør han nå da, etter tida gått ut. Ja, det er jo faktisk litt leit. Men han har jo penger allikevel. 5000, så det var kanskje greit å bare gjøre damage. Det var det som var all damage og god damage, sikkert. Ja, det kan være. ja, da ble det en perse til. Er det noe som ikke er helt på stell, eller skal de ta en liten prat om det? Ja, det er nok noe prating her, ja. Ja, de må nok hente seg litt... hente seg litt inn etter den stressfaktoren. Det er litt artig at vi har fått sånn kul grafikk da, med error og greier logo her. Tøft. Ja, det er kjempetøft faktisk. Det ser ut som det skjer. Ja. Ser jeg det at jeg har fått en melding hvor det ligger en videosnutt fra Woodstock 99. Jeg vet ikke om jeg tør å klikke på den en gang. Nei, det er vel som å klikke på matkanalen til Risla, det. Ja, fy. Mullvarpen rett ut. Ibos er der. Får Mullvarpen. Henso på rifreggen. Bra trade av Henso der. Oi. Ja. Fin flash. Det er bare en på B nå, så hvis... skal vi se da. Jorseth i... lang, close to speedway. Du har ikke rotert over enda, setter seg i lib. Ja, det ser ut som de har jo 2-3 stykker opp mot midd på A her, for å se om de kan få en... Ja, der roterer Jorseth over i spawn. Reka Hoffel Effi på vei inn toppmidd, og Jorseth på vei tilbake igjen, kommer til lib nå. I det smoken går vekk, så er Jorseth klar. Han timer jo det der perfekt. Boost der av Reka og Hoff der. Ja, den er fin den. Hvis Jorseth nå piker på hjørnet der. Men Jorseth er jo... er jo sei. Der roterer Jorseth over til B1. Oi, er det noe... 4-2, og så kommer Jorseth tilbake igjen. Det er voldsomt. Det er jobben. Datastemme 40 sekunder, så de bare... Seb, du har datastemme på Discord.
ta så connect og reconnect. Her er full fart. Her er tredje sted, left and right. Det er plutselig nå bare Reka igjen og tar ned Henso der ganske lett. Vi har ikke noe info på Jorseth annet enn at han har vært ved site. Sniker seg inn der, men det her blir for lett på Jorseth. Nydelig Jorseth-post der. Ser, det kan jo hende at det er noe problemer med Discord siden de tar så mye time out her. Det kan vel være... Jeg hører bare lagging fra deg, og du hører sikkert det samme fra meg. Ja, men de hører ikke laggingen min på streamen. Hold jeg kjeft. Ja, da ser vi om det ordner seg litt. Vi får en ny runde. Det er pistoler på top floor. Og vi kjører ganske rolig opp midd der. Får tre stykker opp midd. Det har fått noen digler på plass da. Det er... Men det foregår rolig. Så det er kontrollert og fint. Og Henso får tagga. Men Effi får et skudd. Får ned Henso på Carl der i banan. Men ja da, det ser ut som de skal be nå da. Men der står det to stykker og venter. Og en av de er Darker som sier hei til Effi. Og med autodirektøren må komme seg tritt der nå. Darker med AVP, står Koffin nå da. Og tar Reka, det er bra spilt av Darker. Muldvarpen står og jiggler og bruker tid og stresser opp Dibos. Og fin runde der til CT. Bra jobba av Darker der. Der hører jeg deg i hvert fall ordentlig. Ja, nå høres stemmen din sånn normal ut. Sånn som vi liker med. Ja. Ny runde. 4-2 til CT. Mullvarpen og Jorseth har kommet seg godt i gang. Se på toppen av lista med litt bra damage. Ja, følg meg på begge lag. Default type oppsett. Kun en som holder banan, en i midt og... Tre second mid av T-gjengen her nå. Kjører et ganske rolig oppsett til å være... Til å være tofflår, synes jeg. Oi, altså... nydelig ned der av Muldvarpen. Ja, det er jo ikke annet enn rolig oppsett å oppdrive med den gjengen der. Det er mye sirup i den tofflår-gjengen. Ja, du har i hvert fall tre stykker der sånn, som er rimelig sirup. Dibos på vei ut. Hoffelpuff hakk i hel, får ifreggen. Jorseth rutinert, bare gjemmer seg på site. Bra trener å ha Hoffelpuff der. Muldvarpen alene igjen på B. Vi ser som CT skjønner nå. Oi, Åse blir tagget. Effi plukker opp hacken, Kaigo i banan, og Effi roterer med ned banan kjapt her nå. Ja, får vi se da om Muldvarpen hører steppa. Reka og Hoffel selger her opplegget bra. Ja. Og så har Muldvarpen småka ut banan. Men han hører steppa og har kålet at det kommer util mot B, så det er rotasjon på gang nå. To stykker roterer. Ja, nå må, skal vi se, 25 sekunder. Men skal de tilbake? Å, se på denne roteringen her! Det er nesten så jeg tror at det er Effi som caller her nå. Det er Grims a la Effi. Det er to mot lang, to mot Henso. Henso får ned Reka da. Og Jorseth da, Jorseth på site. På første går ned. Er jo nydelig spilt. 7 sekunder til å få ned bomba. Rekker det det da? Gjør vel det? Er det Kaigo? Det er på håret. Ja, to mot to. Det går ikke! Nei! Nei. Hva skjer der? Not like this. Han hadde jo 7 sekunder igjen, hadde han ikke det før? Ja, men han måtte hoppe opp på kassa for å plukke bomba før han kunne hoppe ned og plante. Riktig. Bomba landet opp på kassa. Det så ut som han hadde packen, men det var en drittrunde. Den runden der skulle de nok gjerne hatt. Ja, de klarte å fake over rotering mot A og B om hverandre og fikk til det de skulle. Nei, jeg vet ikke om de faker seg selv, eller bare at de spiller er bare... jeg vet ikke. Nei, jeg synes det så veldig bra ut av toppforgjengen. Hvordan de fikk dratt over rotering mot B, og så... Jeg synes det så bra ut.
Men det er så farlig sannsynlig, eller? Ja, jeg gjorde det. Hensel på Cargo, der må du være med på laget, Hensel. Reka har fått Åse, corner til en mullvarpen Nade. Det var 3 på B den gangen her fra CT-sida. Bra utilbruk av CT her. Effie og Hoffel kommer sammen i side, og så har de gjort seg på site. Tar Effie greit. Den blir du avslørt på Hoff, den utilen der. Nå skal vi se noe annet. Det er spotten til Jorseth, det der. oi. Ja, han har sett en sånn one-way smoke før, han Jorseth. Ja, kanskje derfor han gjorde det. For han visste det var mot Hoff. Det kan være. 6-2. Det virker ut som Swifties er på nett i dag også. Det blir en ny pistolrunde fra Tofflor da. Blir det bare en rett og slett opp midd eller noe sånt nå, tror du? Jeg tror ikke de tør å kjøre B. Jo da, de viser ikke... Ja, så er det 3 stykker B. Det blir et blodbad uten ikke her. Her er... Effie går ned. Mullvarpen er hvit her. Bør klare å få mullvarpen. Gjør det. Fortsetter inn på siten. Både også hen så er det. Her er det så... De har så mye util og så mye... Henso og Henso. Ja. Det er kjempebra utilbruk på B. Det er akkurat som jeg har lært i. Hvis Topplor pikka inn for alle GPS-er og satte det, så feilet de litt. Ja. Ja. Men Hoffelpoff litt, jeg vil inferno litt ram da. Jeg er glad i den. Og 3B-en da, fra CT, de skal ha banan, og det er jo alltid bra å ha banankontroll. Ja da, Henso roterer rett over til A igjen. Hele T-gjengen er close top mid nå. Ja, nå. Darkroom AWP i langen, og da får vi se om han klarer å kopiere den runden han har tidligere. Få første, Henso går ned til Reka, og Darker får det andre. Jeg er jo helt vild med AWP-en i speedway her. Der så du han gikk forbi deg, Jorseth, i smoken. Eller? Oi! Kygo og Jorseth oppe hverandre. Nei! Og Kygo kunne ikke helt skjønne hvorfor han ikke kom videre der. Nei, han stod dulta bort i Jorseth. Jeg får ned planten da. Ja. Nå kommer fin ut til. Kom igjen nå, Åse. Effie må jo hitte noe der. Jorseth får neste. Vet du hva, jeg kjenner det. Også Jorseth får hver sin, og diffuser rett og slett enkelt og greit. Jeg synes det er litt kjipt å ikke heie på Effie. Og egentlig Divus og Hufflepuff. Jeg heier litt på de, ja. Og de to andre? Ja, altså Hufflepuff, Divus og Effie. Det må være noe. Da heier jeg på de to andre. Da er vi. Da er vi i gang. Ny runde. 8-2. Nå må T begynne å gjøre noe her. Ja. Jeg vet ikke om Effie har fått vist seg helt fra sin beste side enda. Det bor jo mye mer i Effie enn det her. Kygo Dibos holder igjen langt ned i banan. Og de andre er da... Effie og Hoffel spiller sammen oppe i apps hver runde. Så de har fått med seg pack nå. Men de møter jo på Jorseth da, runde etter runde. Får vi se om Dibos og Kygo kan gjøre noe mot banan, eller om det er Reka i toppmid, eller hvem det er som skal åpne showet her nå med et eller annet. Men jeg vet det at Hoff, Effie og Kygo er like CT-sida på Jorseth da. Oi! Ja, Reka! Der er de i gang. Rett i planeten. Oi, og Dibos er det også. Nå må du passe deg, Mildvarpen. Gå inn i smoken. Ja. Og så forsvinner vi til A-site, og så blir Jorseth er der, og... Ja. Og nå vet de det. At det er... Åh, det er ned på en 1-mot-1. 30 sekunder, og... Han har vel fått info... Så vet du at Kygo er på A, eller? Ja da, han har vel fått info. Nei, på B, men ja. Han har fått info. Ja, de vet hvor... Ja. Han ser det her... Han vet at han kommer der også, vet du. Kygo, kan du få til det her?
Fire skudd igjen nå da, Henso. Du tør å reloade der, ja. Oi. Hitter gjennom kassa, Henso. Er blitt steingæren, han, Henso. Ja da. Ser et hårstrå her og et hårstrå der, så ryker du huer. Der skal det ikke mye til av luggen før du er nede på grasset. 9-2. Litt tungt for toppflår, men jeg tror nok kanskje det at for det første så er jo toppflår kjent for å komme litt sent i gang. Det andre er jo også at de har trea på laget der som liker helst best å spille CT, eller spille best på CT. Ja, CT fortsetter med 3B i starten. Kaigo og Divos kommer seg opp med pack, får Henso, men det er to til her. Er dere klar over det da? Divos helt inne, får også Åse. Går ned til mullvarpen. Da har Kaigo all informasjon, og så kommer roteringen over. Effie og Reka, kan dere gjøre noe? Roteringen kommer over mot B. Jorsen får Reka i midt. Nå er det Hoffel og Effie som må gjøre et eller annet. Jorsen har nok skjønt det nå, at det er mye faking på gang her. Ja, og setter seg bakerst på graveyard på Jorsens spot. Darker går over og holder langen for Jorsen. Det er bra... Kaigo på vei opp banan igjen med lyd. Ja, Mullvarpen sier for at Darker og Darker roterer tilbake til B. Men Jorsen kommer... står enda for at han regner med kanskje det er enda en fake. Ja, de har faket veldig bra mange runder på rad nå. Der får Mullvarpen FE. Darker er inne på site, kommer til å få Hoffel. Nydelig skudd. Men Kaigo er inne i setet da, det vet ikke Jorsen. Jorsen så vel det, gjorde han ikke det? Nei, det var vel akkurat ikke... Oi, Kaigo, den er ikke dum. Mullvarpen igjen. Kaigo mot mullvarpen. Der, oi, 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 oi. Ja, der blir det runde nummer 10 til Swifties. Se hvor jamt det er på Swifties-laget med frags og damage. Det er jo helt vanvittig. Ja. Det er der det kommer til å stå i dag. At folk har dagen, føler seg bekvemme, kjemien er på plass med kommunikasjon og så videre. Men nå får vi se da, hva Hoff og Effie og gutta kan greie på CT-siden. 10-2, så de har en bratt bakke å gå i her nå. Ja, de har det. De må ta første runde. To, skal vi se. T, det er bare bondgass rett opp banan. Jorsen først. Kommer til å møte Reka og Dibos. Reka har en giftig usp. Kan han klare oss å gjøre noe der, da? Fint flash der. Men blir tatt Dimos, med. Dimos helt hvit. Perfekt flash. Bomba går ned, og Thea har full kontroll på site. Og den vanskelige jobben er i gang for toppflor. Han blir slitsom på å komme opp. Nei, Kaigo. Oi, Kaigo hitter. Mullvarpen. Det gjør det. En fin flash der. Men... der går også Hoffelpuff ned. Det er Kaigo og Effie igjen mot... Og Effie, henter Jorsøtt. Nydelig skudd er Effie der. Ja, det er det. Og det er et bait-setup i Dark der. Ja, bra det. Bait-setup. Åse får ned Effie. 4K på Åse. Rått. Nydelig runde det. Åse har jo også vært en superstabil spiller i hele cupen. Veldig bra. Da er det plutselig 11-2. Skal det kunne gå an å komme tilbake av det her, Seb? Det her blir vel for tungt. Ja, det er... men de forser opp her da. Så de prøver å gjøre noe her nå. De må vinne runda. Ellers er dette kjørt. 4-T opp second mid. Åh, den flashen er ikke... Kaigo hører et spektakel. Klarer å få Henso. Men har 6 HP igjen, og blir jo møtt av flere her. Og så er det en dobling i siden her, Effie og... Så er Darker der med Bison. Ja, din Bison, Geir, og henter både Hoff og Effie. Der er guttebassen min på plass. Der er gutten min på plass. Ja, bomba går ned, og så er det rotert inn. Allemanti. Her er Darker. Elsker det. Reka og Dibos er nødt til å gjøre noe med dette her, rotert inn for å be begge to lang. Tigel på begge to, det er ikke så lett det med Mac-10 på close hold. Her var det plutselig matchpoeng nå. Plutselig matchpoeng. Swifties har brett
Da er Sleiken bakover og står i ramma. Ja, det gjør det. Skal vi se da. Vi får spekke litt her da. Vi kan jo se på Darker siden han har beisen. Kan vi ikke det, Seb? Jo, vi kan gjøre det. Det er litt moro det. Ja. Først så opp banan, bånd, gass. Nå er... må du komme igjen, Darker. Se der, ja. Lett. Det er lett med beisen, sier han nå. 3-3. Jordseth holder igjen i banan. Effi kommer på flank bak Jordseth, men blir jo, må jo gå gjennom smoke. Jordseth sitter rett på innsida og venter. Det blir alt for enkelt for Jordseth å ta den der. Så er Kaigo og Hoffel kommet seg inn på spot. Darker. Det går jo. Kaigo får ned en, men Hoffel har gått ned da. Jordseth også alene. Og Kaigo er alene. Ja, nå Kaigo, nå må du vise hva du er god for her. Han må det, og Tia... Ja. Åse ble for sterk der. Ja, der var det GG. Og første mappet går til Swifties. Ja, det gjør det. Ja, da kom det en kjempekommentar fra Bjarnes. Møtte ikke Top Floor opp. Der fikk Reka den smellen tilbake igjen, ja. Ja. Så det her kan nok fort... Hvis det skal være et map som går til... Top floor, så tror jeg det her kan være mappet, faktisk. Så ydmyk og ærlig skal jeg være. Ja, det er faktisk 100k megapines cirka på top floor, mot 43 på Swifties. Oi. Ja. Da får vi se da. Nå spekker vi Hufflepuff som tramper ned på B-site. Der har vi 4 stekker. Det er igjen med duels og 2 flasher. Ja, T er på vei inn banan med mulvarpen, og resten av gjengen kommer toiletsbanan de også nå. Og det er bomba på Darker på vei ned connector med... Det ser ut som de har tenkt å offre mulvarpen på A-site. Ja. Har fått rotert opp en fra B. Deimos B-short ja, blir løpt ned, så er det F i alene, monster. Jordseth holder litt igjen i short. Få Effi, den må du treffe! Få ja, den! Nydelig, se på Effi! Oh, det er fin dobbelt der. Hvis han overlever Jordseth nå, og Hoffel og Reka kommer inn... Men så er jo mulvarpen på superflank her nå, da. Effi, det er, sterkt, er så bra Effi. Jobba. Det er så bra jobba. Ser han også mulvarpen. Og her, hvis Reka og Effi nå spiller sammen, så skal de ha den runda her. Heier på deg nå. Effi har 3K til nå. Får en 4K, viser hvem det er som er eldst på serveren. Digg. Ja, Effi er jo som regel en storspiller på overpass og CT-sida. Der er Effi knallgod. Han er det. Nå får vi se da, om Deimos har samme dagen som sist på overpass. Vi skal opp i midd, og kanskje lang ser ut, ja. Ja, Kaigo er eneste som er i midd nå. Reka kommer sakte, men sikkert han også. Reka holder seg bak i banan, og Kaigo i kon. Reka er over på lang nå, og der ser vi at det kommer et tog. 5 sultne terrorister på vei... mot digeren til Reka. Ja. Det roteres opp alle veier. Og Effi får inn en nydelig nade! Ja, det er så sykt! Ace Effi der! Og 3 stykker på naden, og så sprekker de 2 neste ned. Og... Det er sykt! Effi! Ja. Fy fader! Og stepper Effi skikkelig opp her. Ja, nei, det er... Overpass er Effi. Overpass er Effi. Jeg er ikke i tvil om det. 2-0 til Top Floor. Top Floor viser hva de er laget for nå, men nå er det er et litt merkelig oppsett av Guns. Ja, nå har i hvert fall Terror har i hvert fall fått kjøpt opp AK-er på gjengen. Ja, kan ikke gå pushe lang da. Jordseth og Henso Playground på vei mot lang. Kaigo sitter bak 3 der og venter. Vi ser da om Kaigo eller Henso vinner den duellen på lang. Jordseth på vei inn i midten. Tar Åse, faktisk. Gjør det. Tar Åse og får tak i en AK.
Ja, Jorseth kommer seg inn i smoken toilets der og får ned reka. Men nå kommer jo Hoff på en kjempe backstab her. Ja, og Kaigo på andre siden, så det er knipetangmanøver som er Toffel og setter i gang her nå. Her er... Darker bomba i toilets. De har... Står Kaigo at Darker... Oi, og Dibos er der og henter. Fy på heaven da. Se, Kaigos kikker litt lang, pass på toilet. Darker sniker seg inn. Det er så timing. Der klarer Darker å komme seg unna Kaigos sitt sikte. Effy og Jorseth, vet Effy om Jorseth? Eller hva er det som skjer nå? De står jo... Ja, nei, her er det jo... Og Darker kommer opp. Oi, det er bra, liksom. Eller flaks, eller hva det kommer. Ja, da. Men så kommer Jorseth opp fra system. Nå er det i ferd med å bli dårlig stemning. Hvordan har Jorseth klart å komme seg opp system? Ja, han fikk ikke tanken. Effy er der sterkt av Effy. Ja, Effy er jo overalt. Han er 10 flekser allerede har Effy nå. Ja, det er det. Hvis ikke det blir en frag movie av den der runde der til Effy, da skjønner jeg ingenting. Da får vi diggelrunde da. Her blir det økonomisk forsvar. Vi ser hva de finner på nå. Jeg tipper de skal kikke litt mid. Ja. Ja, de vil kanskje gå for Kaigo, som de vet pusher lang ofte. Ja, diggelrunde. De pusher på lang, og Kaigo blir tatt her med... ned i handa. Ble løpt ned, rett og slett. Darker får han glokken, faktisk. Ja, han blir straffet der, rett og slett. Jorseth med M4 nå da, Møllvarpen hører Sleppikon. Ja, og Hoffel, du kan ikke løpe med ryggen til der. Nei, men han hadde vel bare fått info at de var lang alle mannen antageligvis. Så... Nå får vi se. Nei, og Dibos er ferdig med å rotere en... Nå holder han seg ned allikevel. Dibos står. Effy har fått infoen, beinet ned. Ja. Her kommer jeg... Er det noe util de kan få kastet den ned og få delaya den? Nei da, det er ikke det. Reka får sykt skudda Reka der. Ja, men det er en seier i take som skal til nå. Tre terror i short og mullvarpen monster. Så Effy spiller med selvtillit som bare det nå. Ja, og det er bra. Har dueller på dueller. Vinner også, stort sett. Oi, oi, oi. Det er en sånn der med kniven på Reka. Deilig! Deilig! Snøsmelting i Oslo-området. Altså, jeg tenker vi tar en voting på Most Valued Player på den GP-cupen der. Og da vet jeg hvem jeg skal sette på lista med i hvert fall. Ja. Med den kniven der. Det er helt perfekt. Da får vi se. Ja, her er ny runde. Får kanskje litt roligere tempo nå. Men det ser ut som de vil liksom ha den midt-lang kontrollen. Hver runde ja, her. Ja, kun Hoffel som forter seg ned. Der blir Hoffel tatt i... Kom. Han har blitt spottet der gjentatt av ganger nå, så... Så direktøren i CS2 er liksom, det er ikke noe å skryte av, for å si sånn. Nei, det er mer crap-direktør enn autodirektør. Ja, det er det. Jeg tror rett og slett vi skal gå og spekke nummer 5 her, som er Kaigo, som får den første, kanskje. Ja, vi går videre her på linja vi. Mullvarpen er... Nei, Rek. Ja, vi kikker litt på mullvarpen vi. Rekesnifferen inn på site som kommer til å få første kontakt her nå. Får Åse. Men Jorseth er der på refreggen, så ser det ut som de er klare for å ta ved site. Men Kaigo har vel en flank, kanskje? Ja, Kaigo har solgt teammates left and right. Kommer nå inn banan. Ikke uvanlig, han kom jo fra lang der. Og låt det gå gjennom toilet. Klarer nesten dukke under rampen til Norge. Darker er der. Ja, Darker spiller sterkt i dag. Hører steppa der av Dibos. Jorseth får ned han enkelt. Er det bare bra F igjen da, plutselig?
Vi har kvitt, men den blir litt for enkel for Darker. Når, måker ut i scopen til Darker. Darker er jo på ballen i dag, så det blir litt for lett. Nå får vi se da. Drittbite å sette igjen nå. Ja, de er nødt til å ta en billig runde, sånn at de får kjøpt neste. Kaigo kjøper den til 1700. Er det lurt? Yeah. Er kanskje det. Ja. Startet jo så fint, men så har Hoffel gått ned et par ganger i connector litt tidlig. Ja. Kaigo ble løpt ned på lang der litt tidlig og uheldig. Så de må tilbake til det de dreier på med de første rundene. T bare walker inn, presser seg inn midd. Reka får første, går ned til mullvarpen. Nå er Jorseth, nå er Jorseth. Og Kaigo på flank, og Jorseth. Altså, det er jo så gus. Det er en så skitten posisjon, Jorseth, at... ja, men det er noe med det, han vet altså, at... Altså, Hoffel, Hoffel er på vei etter Jorseth, og Jorseth har ikke hørt det. Hvis Hoffel nå ikke lager lyd... Dette her er stort av... Eller mistenker Jorseth dette her, eller? Ja, de hørte vel steppet til Hoff... Der. Der er Hoffel spotta. Der er han død. Trodde han skulle få til noe større greier. Får vi se da, Jeffy og... Og hvem er det som er i en D-boss? Hva dere kan få til her da? Det blir vanskelig med pistoler mot fire stykker her, men vi får se. Det har skjedd store ting før. Jeg leser her i chatten på... Å, faen meg. Jeg trodde Topflor var gode. Oi, oi, oi. Det var bare kødd. Tror laget knakk sammen etter at Hoffel dro en 180 flikk på Kaigo. Ai, ai, ai. Ja, F1 da. Han får save seg en AVP, faktisk. Kanskje. Nei, jeg regner ikke med at de prøver å hønte og sånn nå. Det tror jeg ikke de tar sjansen på. Nei. Men vi har fått snoka til seg en AVP. Det kan jo være greit å ta med seg. Ja. Jeg kikker litt etter den, men den er jo langt unna. Jeg vet ikke hvem som skal ha den AVP-en på... Topflor, Schism er jo et... Rika har vel meldt seg frivillig der noen ganger. Han har jo treffet ganske bra med AVP-en i det siste. Det har han. Ja. Men vi får se. Jo da, det ble Rika som skulle ta planka. Han skal løpe frem i midt nå, og så dø med AVP-en. Hoffel på lang den gangen her da. Kaigo og Rika pusher frem i midd. Her er det B. Her er det B. Og det er jo full B-rulle, ja. Og så er Dibos alene. Får den nydelige flashen fra Effie, og får... Der skal han nesten få fire stykker, altså. Ja. Nydelig flash av Effie der. Ja, Kaigo er allerede på short, men blir målet ut der, og han... Kaigo har ikke gjort ting, og det er feil ting du gjør der. Ja, 16 HP på Kaigo. Reka får bruk for AVP-en. I Jorseth, Darker igjen. Får den fin ting ut til her. Og Darker blir tagget. Nydelig av Reka og Kaigo der, så er en runde til Topflor. Ja, det var... Det var ikke helt sikkert at det ritek der skulle gå. Nei, det var en fin flash. Effy legger grunnlaget der med... Og det, jeg synes det er litt viktig å trekke fram sånn supportjobb som det der. Men det der er jo... Det har han jo lært av deg, Seb. Det er jo akkurat det samme YouTube-bruk som du gjør til meg, til vår monster. Ja, det var den satt skikkelig, den der. Og så er det foran fire stykker mer eller mindre fullflasha, så det kan... Ja, det er det som gjør runda, rett og slett. Det er liksom noe med det. Hadde M4 med silencer, hadde den hatt et annet våpen der, så hadde det gått ned. Ja. Ja, jeg er inn... Jorseth først i midt her nå, mot lang. Hoffel småka seg ut på lang der, og... Ja, Hoff på lang har byttet plass med Kaigo da. Ja, Darker Monster kikket inn mot Dibos der, men så ikke Dibos. 3-map er Mirage. Så, bare spørsmål fra Cassie der. Ja, Dibos har nå fin kontroll på
at det ikke blir B. Å, er det? Nei! Oi, jo, da får Muldvarpen. Ja, han hadde nesten ikke flere skudd igjen i børsa seg heller, så... Ja, men nå bør jo ikke Dibos. Nå må du holde igjen, Dibos. Fint, fint av Effi. Det er liksom posisjoneringen til Effi liksom på det mappet her er utrolig bra, altså. Ja. Ja, måtte de ta en liten revurdering nå da, Swifties. Hva gjør vi nå? Nå er det litt stopp her og der. De mister momentet fort her. Dibos alene mot tre stykker, og så hvor det er... Får vi se da. Ja, få med seg Jorseth. Det er, da er mye viktig gjort. Men Effi er allerede ned på B, så... ja. Han leser det her er sånn. Vi spekker Effi litt, vi, Sebbe. Vi spekker Effi her. Ja. Og der, ja. Nydelig. Det blir for lett for Effi. Det blir for lett. Ja, 15 frags på Effi til nå. Gjør grovjobben. Retten og sletten. Bærer det toppflorelaget på skuldrene her litt nå. Ja. Ja, 5-3 da til toppflor. Men jeg tror nok det er for at mellom mapsa så satt nok lagleder rekesnifferen og motiverte gutta og sa at dette her kommer til å gå bra, gutter. Ja. Vi tappte riktig nok 13-2 i stad, men nå fikser vi det her. Ja, da, jeg tror jeg på dere guttene mine. Dere skal få softies hvis vi vinner. Og... Oi! Ja. Bakke går ned, og så er mullvalpen der på riffreggen. Ja. Der får de en avpeker de skal ha. Bra det. Vi ser da. Ja, men skal Schism være alene i midt der, eller skal han ha med seg når han spiller med avpeker? Jeg vet ikke. Kanskje han bør ta med seg. Se på Kaigo! Jeg har lært han her bergenseren et og annet om avpeker også. De vil liksom fortsatt jobbe litt. Ja, da ser vi at vi har en... En humor-sørlending, mer som Jorseths Shifties i stedet for Swifties. Og Dibos hører de kommer Russland sin på shorten her, men de må gi opp den. Gir det flash og rotere opp igjen da. Da får vi se, vi kan spekke Muldvarpen og se om han greier å få en entry her nå, men... det er en skitten posisjon av Kaigo der, men han blir jo low også. Han blir jo low også. Ja. Nå er... Det er Muldvarpen, får ned Effi. Ja, det her går for en runde til nå av Muldvarpen. Det er jo helt sykt åpnet. Kommer inn der med teknikken. Dibos. Vi kikker litt på Dibos. Vi kikker på Dibos. Se hva han får til. Blir spottet, og så blir han tatt av Åse. Viser Åse fram brøstkassa. Ja, det var ganske bra det der teringen ned, og så tilbake igjen opp. Ja, de gjorde jobben der. Shifties. Jeg tror de greide også å selge den inn med at den flashen ble sendt før de roterte opp, for da tror jeg ikke han hørte med en gang at de begynte å rotere opp, Dibos. Ja. Kjedelig runde for toppflor. Kaigo har valgt en force buy, mens resten av laget har eko. Det er vel... ikke uvanlig heller, det er det som er litt rart. Ja, Kaigo får en stykke jordskjøtt, går ned, og så er det Reka alene mot tre stykker. Plutselig vanskelig for Reka, men vi kan kikke litt fra Rekas perspektiv her. Ja da. Vi ser om han kan greie å få noen med sletta diggeren da. Ja, en liten fun fact som må tas opp, det er jo at Henso han står her, bokført med to frags. Ja. Det er grunnen til at jeg tar opp, det er for at han har vært så vilt god i andre gamesa, så... Han hadde Muldvarpen ikke... med 12. Han hadde ikke helt gang på formiddagsskift i dag heller, så det er mulig. Det har blitt litt lite knekkebrød på han. Han spiser det knekkebrød før kampstart. Da kan hende de var tom på Rema i natt. Ja. Ellers så kan det hende at han har fått overføring av kunnskap fra deg som... At han har tatt feil overføring, rett og slett. At han har misforstått instruksene mine. Han har misforstått instruksene. For det er jo ikke instruksene det er noe gærent med, faktisk. Nei, det kan det jo ikke være. Det er forståelsen av de. Ja, uten tvil.
Ja, ny runde. Vi får decent Baia CT. Kaigo må kjøre en MP9. Hoffel nede i Kon igjen. Kaigo står close i smoken i middag da. Oi, hoff. Ja, han har jo løst igjennom der, men der sitter jo Jorseth og venter. Og Kaigo blir... Du står fortsatt litt utrykk. Ja, får vi Jorseth altså. Får Jorseth. Henso... Enso for... Mullvarpen for hver sin. Reka får en rifregg, 3-3. Får den darker der da, det er viktig. Ja. Hoffel er fortsatt i livet. Og sitter i konnektor, Reka banan og Effie på B. Henso er på vei nå mot monster. Effie har småka monster og sitter bak den småken og venter. Se deg, Effie. Våker inn i siktet til Effie, men vinner allikevel duellen. Ja, Henso får en syk blikk der. Ja. 2-2 plutselig da. Og Åse er på vei ned. Kon, hun har ikke lyst til å gi fra seg noe lyd da, på vei ned. Nei, men så kan man at det blir litt... nå får de to stykker som holder sånn der, så den blir kanskje vrien å komme inn på. Få ned den smaken og la den bli med litt grann før du gjør noe nå, Åse. Finfint fregg og reka der. Så ja, er det Hoffel. Det er bra. Hoffel dinker Åse i smaken der og får inn en dink til. Men bra også få ned packen der da. Ja, det er det. Det er litt vrient. Mm. Burde jeg nesten ha ventet litt ramme med å entre den siten til den smoken var nede, faktisk. Den smoken burde ikke blitt lagt før også var kommet ned, men det er lett å si det når du sitter der og ser det ovanifra. Siste runde før halftime nå da. Vi ser hva slags buy vi får rundt omkring her. Det er bra på CT. Ja, muligheter for å droppe litt der, er ikke det? Det er vel Kaigo som har dårlig råd, er ikke det? Ja, det er en som kunne droppe et eller annet. Ja, jeg mener det kunne vært droppet noe. Mullvarpen får Kaigo. Hufflepuff, nå må du passe deg, Kon. Det vet du jo. Ja. Oi, fin mollo der. Fin mollo. Reka må tilbake. Ja, Hoffel har misforstått noen situasjoner i Kon, hvor han blir plukket, hentet i ryggen på en eller annen måte, enten fra toppkon, eller når han roterer opp, så blir han tatt bakfra. Så. Ja, han har vært litt sånn uheldig også, da, de der tegningene, ja. Sånn som den der med Jorseth og det her også. For jeg liker egentlig det som Hoffel gjør i Kon der, egentlig. Det er, hvis han får noen der, så er det veldig bra... spot off og info på sånn måte. Pusher seg inn på site, Jorseth får Dibos, Jorseth low. Oi! Den der er Åse som er low. Jorseth, nei Jorseth da! Den duellen kan du ta på. Og Reka får en til. Reka og Effie, siste runde. Må egentlig ha den her for å sette ordentlig press på... og Shifties-gjengen. Den hadde null innvirkning. Og Henso, perfekt plassering der. Ja. Og der står de med bra posisjoner. Og det er 6-6 til halftime nå. Likere enn det her kan det ikke bli. Men Effie og Reka har vært de to som har kanskje dratt lasse mest på top floor da. Ja, akkurat. Det er ganske sikkert, men Effie har stått på 15 frags nå i mange runder, egentlig. Ja, han har det. Mm. Ja, det har stoppet litt ramme for han, men han har fått noen vanskelige roteringer, da. Ja. Så det er jo liksom, ja, da er det ikke lett å få til noe, på en måte. Full B-push her, ser du ute. Ja, og det er tre CT på vei B. Oi. Kommer inn, får ned Darker, Åse for Dibos, Åse for Hoffel. Og Jorseth, Mullvarpen, og Reka er alene. Det er begått brutalt utover terroristene. Nesten Reka klarer å komme seg gjennom. Åh, faen meg. Ja, kjemperund å sette der. Mullvarpen har jobbet hardt, og han må. Det er en game her. 16 flags på han. Jo. Han spilte jo dritbra forrige match også for Swifties. Ja, jeg synes Swifties har... Det er ikke sånn at det er Jorseth som bare dominerer hver gang. Nei, det har det faktisk ikke vært. Det er helt sant.
Må vi se da. Får vi en ny, ja, vi får en litt par stykker ikon og par opp middag og sånn. Så får vi se hva som skjer da. Det er noe close combat i middag og kom snart. Ja, det blir det. Oi, oi, oi. Og Milvarpen viser hva han har laget for. Får en fin flash der. Det inn, mener jeg. Mm-hmm. Se da. Og så holder rutinert monster. Åh. Oh. Da, det er bra Åse. Ja da. Bra Åse. Åh, Darker får snifferen. Kan gå igjen nå da. Men det blir lett. Sånn. 8-6 shifties. Da ble det plutselig to kjappe runder på shifties her. Ja da. Nå blir det kjøperunder for T, og vi får se om... hvis de fortsetter sånn som de holdt på T-siden på Inferno, hvor de klarte å lure over rotasjoner og klarte... Så kan dette her også være et map som de kan få til noe på. Jeg har ikke gitt opp toppfloor helt enda. Nei, det er liksom litt det jeg sa i sted, at de spilte supersterkt på, og de er litt sånn overfærdspillere. Barker og Mullvarpen som er avspillerne, får ned Mullvarpen i konnektor der, Dibos Hoffel også på vei i konnektor. Høres, dette er flåse, og Darker må trekke. Darker har bare en scout, altså hvis de pusher mot han så blir det hardt. Ja, og Jorseth har rotert raskt opp, så nå er det Darker og Jorseth på side. Mens Reka og Kaiga på vei inn B, monster. Åh, nylig skudd av Darker. Det er det. Men vi, hva er det Kaigo og Reka har B-site? Ja, Effi kommer ned med pack nå. Hoffel, Hoffel, Unke går av fast Hoffel. Oi, ja, det er Darker med et nytt frag nå da, med scouten. Det skal jo nesten ikke kunne gå an. Nei, der har de fått smoke av heaven, og Kaigo har fått Henso, så Jorseth og Darker mot, ja da, Kaigo. Darker har fått tak i Nako nå da, så se hva du greier å gjøre med den. Gården heter Kaigo, 8-7. Ja. Ja, det er litt det som jeg sa, at de klarer å lure over roteringer. De starter på B, roterer en frag i konnektor, og så roterer ned til B. Så opp da, og så går de siste inn monsters der, sånn frem og tilbake, og det er jo... Se på. Ja, Ramatover og bakover, Ratover. Reidar i chatten nå jo. Ja, halla Reidar. Gjorde jo en fabelaktig innsats som medkaster sitt gang, Seb. Da. Ja, stemmer, stemmer det. Ja, veldig moro at folk tør å komme inn og opp om her en runde. Ja. Henso er clearet av monster. Kaller vel det at han ser ingen monster. Så vi får rotasjon allerede opp. Ja. Kaigo helt frem på lang. Se Mullvarpen og Mullvarpen. Så Kaigo, Hoffel, Effi også på vei. Det er alle sammen mot A-site her nå. Blir lagt ned noen fine smokes. Se på vengelen til Mullvarpen da. Se Mullvarpen. Men blir hentet av Dibos som har pushet inn min. Ja, Jorseth var jo ikke oppe på siten enda. Nei. Sprite-transferen til Jorseth er bare 99%, så han går ned der. Hoffelpoff med Galil, altså. Ja. Ja. Darker alene. Det er nytt, er det ikke å veide sånn på tre stykker, Darker? Det Nei. Går ikke. Gjør ikke det. Da er shitbye på Swifties. Det er 8-8. Topfloor er fortsatt med i oppgjøret. Ja, jeg tipper at det blir kåla. Vi skal ta en Astralis. Jeg tipper det. Se nå. Reidar da, du gjorde en veldig bra jobb som caster. Det er ikke helt... men det er ikke så langt unna heller, på en måte. Oi, oi, oi. Dibos får en fullline da. Dibos og Hoffel og Reka her blåser en topfloor-vind. Ja, vi får kikke litt på Darker her. Vi får kikke litt på Darker. Ja, bomma går ned på B. Vrient med en USB der. Vrient. Ja, Effi er fortsatt på 15 frags. Ja, der er det bomstopp. Gjorde så mye bra så tidlig på mappet her, og så har det stoppet litt opp. Ja. Nå
Hva som er årsaken til det, det vet jeg ikke. Det kan være fordi at ikke de ikke kom så mye monster mer, kanskje. Det er vel der FI har vært planta. Med gjesteparten i hvert fall. Digos og... Ja. Så ser vi da Hoffikon. Moda. Kaigo kikker litt på shorten. Reka på ballon, så Dibos på vei. Åh, for en timing. Åh, det er så fort Reka snur seg rundt. Timing og gaming. Er etter Reka der, Mulvarpen. Han hittet utrolig sterkt til nå. Nå må du være forsiktig, Mulvarpen. Kan du gå på... Og høre, ja. Mulvarpen steppa på lang. Det var bare litt stille, men... Men bra... Oi! Effie! Effie er der. Jordskjøt har kommet seg på lang. Og får en nydelig dobbelt. Er... Fin trade der, altså. Så klarer å vinne den duellen der. Det er sterkt. Hun er jo helt rå med den MP-en din. Ja. Og der går Dibosen ned. Da er det bare Reka igjen, da. Vi får trøkke litt på Reka, og så får vi se hva han, om han greier å overleve 25 sekunder igjen av runda. Om han greier å beholde den her AV-pennen da. Ja. Han... Ja, nei, de der kommer, Henso i, med 7mm støvler på. Ja, nå er det prefire på alle hjørner. Nå. Den er ikke så gæren, den der hitten der, Reka. Reka med 17 frags da, har vel dratt litt på laget nå, 1970 damage. 9-9, jo. Det her kan jo ikke bli noe jammere. Nei, gode nyter for Effie, oppe på 16 frags der. Hele T-gjengen på vei mot Monster Effie, det eneste som holder mid. What? Reka mellom smoken her på Henso. Ja. Der tror jeg Henso fikk grann nok. Ja. Nå får vi se da, Henso, om at du tar det til deg. Vi hører masse steppe her nå også. Ja, og har gjort seg til fin posisjon til å gjøre noe med det her. Fisk sånn Jorseth-posisjon. Kaigo igjen nå da. Og Jorseth hørte de steppa. Der er det egentlig et veldig bra bait-up-set. En dobling der. Der ja. Åse spiller sterkt ned på B, altså. Ja, det gjør han. 10-9. Viktig runde, ja. Og det er... De er ute og kjører litt her nå. Vi... Nå, hva gjør dere nå? Ja, nå er det kniven på strupen. Se på den økonomien. Ja, da blir det en liten pause fra Topflor, og det tror jeg er lurt. Ja. Ja, det spørs om ikke du er inne på noe der, Pessy. Det spørs om ikke du er inne på noe der. Bare flashe over og pushe B med flashes, sier Pessy. De har jo en Tekni da, men de har valgt å kjøpe en skall, faktisk. Det er jo litt... Nei, jeg skjønner ikke den bayen her. Det er to stykker som velger å ha 2001, og så er det tre stykker som har fallet seg helt ned. Merkelig. Før folk klærer av Con da, men er jo blitt hørt her nå. Darky står divider. Reka med en fin smoke line-up for å ta Darky der egentlig, men... Tar det på... Oi, Con tagga Darky der. Oi, han hitter mye der. Darky 20 helse igjen, cirka.
Nå har de spredt seg uten mye, synes jeg, til, men det virker som de har lyst til å inn lang, da. Ellers sniker de seg inn toalett igjen der. Ja, Men de møter jo på en røkkel på A her nå. Ja, de gjør det. Bra ikke overpike nå, Mullvarpen. Dibosen står klar med en scout. Effi på tur inn B. Effi på tur inn B. Ja, han er det. Åse. Kanskje han skal prøve å selge inn en B? Ja da, han prøver å selge inn en B. Men de er for langt oppe. De er for langt oppe. Pusher på A sekund etter han prøver å selge B. Det er litt for lett å lese da. Den buy-in som de har gjort nå, den skjønner jeg ingenting av. Jeg forstår ikke hva de gjorde. Nå får jeg se da, Effi. Der er det ikke noe å gjøre. Der er det ingenting å gjøre for spart en hako bare da. Nei, det er litt merkelig det de driver med der. Jeg vet ikke om det, om det var noen kommunikasjonsgreier. At de trodde at de fikk buy i siste runde eller noe. Jeg vet ikke. Det er veldig rart. 11-9, Swifties. Men de tok jo en timeout for å prate litt om det, og der burde de jo komme frem til. Ja. Enten så forser vi alle, eller så forser vi ingen. Ja. Så nå har det blitt en ny force da. Ja, Darker skal vel inn og pike midd her nå. Se om han får en frag, men de trekker bare rett tilbake igjen til Divider. Men hvem er det som... Nå er det en til som... Nå er det en som har spart... Hufflepuff, han har 3000 og ikke en dritt. Nå lurer jeg på hvordan stemningen er på Topfloor sin Discord-kanal. Hva er det som skjer her nå? Er det noen next level-greier som jeg ikke får med meg? Nei, det er det ikke. Det kan jeg si med én gang. For det der er bare tull. Nei, da, Risla, vi vet ikke det. Der er det en boost på siten. Ja, de har ikke tapt enda. Eller på skiltet. Må vi se da om Reka som skal opp her, om han kan klare å få Dibos. Oi, oi, oi! Ser du ikke Dibos der da? Ser du ikke Dibos? Ja, oi, oi, oi. Han må ha sterkere briller. Vi kan gå til en innsamling der for Reka, kanskje. Reka som jobber. Site, Mullvarpen jobber. Å, på to stykker. Det er knallbra jobba, Mullvarpen, altså. Ja, det spørs om ikke det er rett og slett... At det er det som... Avgjøren har fått omsatt noe der. Jorseth inn og henter Hoffel. Og Reka står igjen alene. Du må ikke pushe smalt Mullvarpen mot sommerfolk. Mot Reker. Nei. Og... Helt grei i sånne... Men Kaito, hvor er du igjen? Hvor er du? Oi! Han plantet på B'en. Nei, han fikk planten faktisk. Nei, da, Kaigo ordner unda. Men det der skjønner jeg ikke, at han tør å gå for å plante B. Nei, det ble en runde ut her, de gjør så de... Fortsatt. Det er tatt noen økonomiske avgjørelser av finansministeren på det toppflorlaget de siste par-tre runder som jeg ikke forstår noen ting av. Jeg vet ikke om det er... Ja, hva som skjer der, det skjønner jeg ingenting av. På en boost på Storka, Divosen blir hørt der. Ja. Og Divosen går langt opp short. Hør det. Smoka ut. Ja. Jeg er tatt på plagiat, ja. Darker står fint nå da på site. Jeg tror det er veldig lurt å bare spille defensivt. Jorseth står close monster på B. Ja, jeg tror Helso refererer til masteroppgaven til finansministeren ja. På toppfloor. Ja. Som blir tatt av Jorseth. Ja, gjennom smoke. Når walker du der, så blir du tatt. To på vei opp lang da, men Darker står klar der med AWP'en, så... Ja. Det blir nok kanskje hardt å komme inn der. Ja, hvis han skal hive den molotoven så, de ja. Så han vet at han kommer der, så. Ja, men den smoken der, Reka, er det... Oi, Reka! Der er du... Ja,
Dau. Ja. Ja, hen som fin replay der. Det er bare å stemme hen så bra, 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 bra. Henso. Så kommer push in B. Er... Åse går ned. B der, FI. Ja, vi får planten da. Det her er... blei jo... Å, hør de kommer lower nå da, FI. Ja. Å, høre Heaven, de har all info nå. Vi ser hva dere kan greie. Litt treige rotering fra Henso, synes jeg, men... Ja, vi lurte vel på om det var en eller annen bak. Ja. Der går... Får FI der, og får Kaigo, og får diffusen. Vi har to mot en, og så går det gærent, altså. Ja. 12-10, det er matchpoint til Swifties. Er det Swifties vi skal se i finalen mot Passis kromosomer, da? Det er nå. Eller... Ja, og der, tenker jeg de har noen tanker om de bajsa sine nå. Kjenner nok litt på de nå. Ja. Nå får vi se da hva de kan få til. Det hadde jo vært moro hvis at de hadde greid å dra til. Jeg må innrømme det nå. Det hadde vært gøy med tre maps for eksempel. Ja. Kaigo og Reka dobler på lang, pusher fra. De hoffer... Lullvarpen kommer til å pike de ganske straks. Kommer ganske langt opp og lang her nå. Ja. Reka vil pike med Digel, ja. Og Dibos får nesten Darker der i kommen, som står med en hagle. Leka lager bare masse lyd. Og her får FI ned Darker. Åse hører step mot Con. Og Short. Den blir vanskelig å fake noe greier her nå, folkens. Hoff skal flashe ut da fra Con der. 35 sekunder. De må ta en avgjørelse. Ja, jeg ser det. Der har de gjort det. Det er B. Men Smoker de heaven. Stopper opp litt igjen. De får dårlig tid nå, altså hvis de skal opp på sånn. Aigo møter Jorseth, går ned, Åse og Jorseth på B. Begge to er flasha. Nå må pushen komme, 19 sekunder igjen. Får ned Jorseth. Åse fortsatt der. Oi. Er etter... Og FI får Åse også. Nå går ned, 10 sekunder igjen. Vi har fått en 4 mot 2 situasjon. Altså. Nei, de... Skal gjøre det spennende. Ja, vi ser da en så middelverklund. Hva kan dere få til nå da? Ja, Schubler heier på kameraten sin Henso, men her går de bare rett og slett for en save, og bare gir de den runden. Vi kan bare ta den runden der, og så tar vi neste i stedet. Ja, økonomien er jo litt dritt på CT også. Ja. Jeg har... vi får se hvordan... Bay CT skulle få nå, de får egentlig en dårlig bay, de der tre siste der. Ja da, det her blir uansett. Så her er det faktisk, nå er kortet spilt sånn at Topfloor kan klare å gni seg til en overtime. Bare det her kalkulatoren hadde, det de hadde fått inn på kalkulatoren, er at hvis de gjør det her og vinner denne runda, da har ikke de noe mer penger igjen nå. Ja, nei, det blir litt shitbye på Swifties her nå. Så da får vi se da om kanskje de kan kjøre litt grann med tempo her nå til Topfloor. Ja, vi blir tredje. Får Darker å bli tredje, ja. Det er bra. 4 mot 4. Mulkvarpen står bare og spotter nå, da må passe litt rann for det for lang der. Åh, der hører Hoff steppa. Her er det bare å holde. Vi er helt opp banan her nå da. Ja, Kaigo på vei inn banan, ja, Reka på lang. Vi kikker litt på Kaigo, vi, som kan få en fin en på
Mullvarpen der. Effie pukker en B-short. Ja, bra trigger. Og Kygo får mullvarpen. Bra trigger. Hoffel får beskjed nå at bomba ligger bak. Du må ta med deg bomba. Og så er Kygo oppe på site. Låser av system. Effie kontroller kom. Hvis Rekano kommer seg inn og får kontroll sammen med Kygo i system, så er den runden her sikret. Vi kan kikke litt på... Åse er nok den vi burde kikke på. Ja, i, nei, kanskje Jorseth, ja, Jorseth Effie. Det er Jorseth som er bak her, men spørs om ikke Effie. Ja da. Ja, der blir liksom... Ja da, blir overtime. Der blir Jorseth tatt av en sånn type Jorseth-spot. En bare sånn kynisk vinkel og stå og vente på en super off-angle. Litt deilig å se, egentlig. Tolv-tolv, overtime. Det kan jo ikke bli mer spennende det her. Oi, det er klokka 10:55 allerede, ja. Det kan bli en sen kveld. Ja, det blir ikke det for meg. Darker for Hoffelheim, tight vinkel og holder den fint. Kygo i Kom, Reka og Dibos mot midt og lang. Ja, spredd seg ordentlig ut nå til, og så ser de om de klarer å få til noe. Det er jo det de har hatt suksess med på T-siden så langt. Passy håper det blir mange overtimes og map 3. Oh no. Kygo og Effie samarbeider der og får ut Henso. Effie da skal prøve seg en monster. Ja, den blir lei den når Jorseth sitter og bare holder vinkeren der. Ja, det er kjempe, men også, altså, hun holder bra engelsk. Ja, Reka gjør mot Jorseth. Blir for lett. Det er en til der, Jorseth. Dibos sier takk for sist, Jorseth. 2-2. Ja, 2-2. Kommer seg inn, Darker på site. Har han AP? Ja, det kan være... Ja, det er bra, Dibos. Bare få planta i smoken, og så... Det er AVP mot AVP der på site. Den... Nei, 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 Dibos! Men Darker bomber der, da. Går rett på diffusen her, det hadde jo vært fryktelig moro. Åh, Dibos tar den der! Hører slipper, da. Og får ned... Det ligger en smoke der, da. Ja. Får ned en fin flash. Åh, det er så tøft! Det er så bra mullvarpen. Nydelig, nydelig av mullvarpen. Oi, oi, oi. Ja, la kasterne jobbe litt, skriver Helsor. Ja, vi skal se om det her. Det er helt grei jobb. Ja, nei, fysj, her har vi Missy 91 i chatten nå. Uff da. Uff da. Får vi se. Nå, gutter. Oi, ja, fin flash. Men det er jo helt på... Jeg liker det at det er liksom ikke noe sånn der nøling av noen har laget her. Nei, det er ikke det. Hoffel har noe på gang der. Noe hexing. Nå, Darker. Oi! Reka, altså. Får ikke den der. Fy faen, for en... Ja, det var bra Darker, da. Ja. Han har en super tight vinkel, og så våker jo bare skissen inn i den. Men det er på håret. Det er på håret. Malte i chatten, halla Malte. Halla. Og Therese. Da er det 4-3, da. Åse har kontroll på B, og Darker ble spottet der. Ja, jeg prøver å prøve med Darker. Trekker seg tilbake, tar ikke noe unødvendige
Nei, men nå må Effi må finne fram de her skills han hadde de første rundene med både Ace og det ene og det andre. Få ikke det til. Darker kort prosess. Hoffel går ned. Og det er runde nummer to som går til topp til Swifties, ikke Swifties. Ja, nei, det er jo, det der må jeg bare si er en veldig bra runde av Darker da. Det må jeg si. Ja. Nå er det blod, nå er det, holdt jeg på å si, kniv på strupen. Nå, ja, de har vel en runde til sånn, hvis de skulle tappe, men de begynner å tettne seg til litt i nesebordet for Topflor her nå. Ja, de er nødt til å ta en runde her, i hvert fall, ja. Skal det bli noen greie på det. Går Dibos for litt selvskading. Jorseth er langt fremme på lang her. Hva er det Jorseth kan finne på da? Ja, er flasha der. Hoffel ute og prøver seg. Reka ute. Jorseth skal ikke komme ut av det her i livet. Det er tre mot Jorseth. Så lenge, det er jo helt utrolig. Ja. Å, nå skal vi perle på sånn her da. Ja. Ja, fine nades der. Dibosen er low. Muldvarpen er bare ute og sjekker forholdet på lang, og ser om det er fortsatt sol der. Erfarent spill der av Muldvarpen. Reka og de står og lager lyd. Det ser ut som mobba har lyst til å gå ned mot B, egentlig. Ja. Litt sånn typisk, men de greier ikke å selge det helt. Nei, men det er kun Henso og Åse nede, og det roteres inn 5T, inn Dibo skårner, Henso for første, Åse for andre, nå er det bare 3 terror igjen. Nydelig forsvart på B der av Åse. Der kom kona mi med ny røyk, Seb. Ja, da er du vel heldig vel. Der er det 15 sekunder igjen. Og så roteres det opp, eller? Er det sånn at de skal klare å komme seg inn på site? 7 sekunder. Bomba må ned. Nei, de har rett og slett brukt for mye tid. De taper runda på at de har brukt for mye tid. De gjorde jo det samme på en runde på Inferno, hvor de får Jorseth innerst på site, og så mister de packen opp på en boks, så de rekker akkurat ikke å plante. Da er Topflor nødt til å vinne 3 runder på rad for å få en ny overtime. Og her er det jo Nå er det mulig at det er over og ut for Topflor. De har kniven på strupen her nå. Ja, jeg vet ikke om Passy og de sitter og gleder seg akkurat til neste game. Det blir spenning. Ja. Bomba ligger mot monster. Ja, vi får gå der hvor det skjer litt. Vi kikker litt på Effi, tenker jeg. Ja, det er ikke så dumt nå. Åse med pack på vei inn short. Muldvarpen, Jorseth og Henso der også. Ser ut, og der kommer Darker vel sakte, men sikkert, ja, skal han klare å time Kaigo i connector da? Der ser du altså, det er liksom Effi spiller liksom helt perfekt. Det er utrolig bra timing. Spiller ja. Til rigge posisjoner. Får ned Molo nå da, når han ser noen. Ja, ja. Og Åse kommer seg helt opp her da. Og ja. Kommer inn et push, Effi får ned flash. Ja, og det er tyter inn. Effi og Dibos for hver sin. Se på Effi jobber her. Og så da Henso, skal du være heldig med frame da. Ja, Effi jobber. Ja, det gjør det. Det er Muldvarpen igjen med 1 HP. Får Hoffel. Effi har 7 HP og er... Kom igjen nå. Effi, nei! Og Muldvarpen får en til. Ja, så er Dibos der og ordner første runde til Topflor. Må ha de to neste også. Her er
er det bare å ta notisblokka og se hvordan du skal spille B i hvert fall. FI har gjort en kjempebra jobb. Han har fikk det litt trått på T-sida, men... Nå får vi se da! Nå! Fortsatt matchpoint nå da, til Swifties. Kaigo er langt ut til lang igjen. Det kom ikke som en bombe. Mullvarpen går ned i playground. Jordset med pack, darker og jordset på vei mot mid-lang-ish. Henso alene mot B, walker inn monster, inne monster nå. Får tagga, nei, ikke litt i rammen her. Ja, blir tagga en del tilbake igjen. Vi har utrolig mye fine, fint utilbruk altså. Vi kikker litt på... Skal vi se hvor det skjer tingen litt her da. Skal vi se Henso får åpning på B. Og vi går rett og slett ned på B og kikker på Henso om han kommer seg noe videre innover på siten. Hører du bli steppet på B her, og Jorseth står oppe bananen med packen. Han gjør det, og så roterer Dibos opp. Det er bare FI på B, tre seter oppe på A. Så nå våker, her våker Henso inn på B. Ja, blir spottet FI og må trekke seg. Det blir rotert, det blir rotert. Jorseth, ja. Nå har du alle muligheter. Skal det her være måten de får siste runde på da? Oi, oi, oi. Da er det Jorseth alene Jorseth. Mot tre stykker. Kaigo forstår hva som skjer. Bomba kommer ikke, den er ikke her. Den kommer til å gå ned på. Det er så sykt. Hvis Jorseth på site, nå må de samarbeide. Tre mot en. Får første, får andre. Effi mot Jorseth. Oh, rekker å rive opp det der. Nei, det er så nære. Effi får Jorseth, men det går ned. Det er Swifties som går videre til finalen. Møter kromosomene. Topfloor. Heisen ble parkert i lower bracket finalen. Den ble parkert på parkeringsplassen. De fikk ikke montert den engang.